Velkommen, velkommen til en ny spørrerunde. Kommet en hev av spørsmål på Instagram igjen, og setter jeg stor pris på. Og jeg kjører litt sånn samme som sist. Om det er noen ihugga følgere eller abonnenter som har lyst til å skrive timestamps på spørsmålene nedover, sånn den tida og det spørsmålet. Og skriv også hva det heter på Instagram, så følger jeg deg der. Kommet mye spørsmål. Mye spørsmål om drugs. Og det selvfølgelig helt anonymt. Så jeg skal svare på det så godt jeg kan. Jeg har ikke sett på de her i forkant. Så dette her tar jeg på sparket. Og vet jeg ikke, så vet jeg ikke. Men jeg prøver i hvert fall å gi et godt og utfyllende svar. Så da bare setter jeg i gang. Overtrent og fått skade i rygg og skulder. Hva gjør jeg nå? Og fått skade, overtrent. Hvile. Prøv å finne ut hva skaden... Og kan gjøre litt rehab-øvelser da, i rygg og skuldre. Men hvile, og så starte pent igjen. Eventuelt ta kontakt med noen fysioterapeut eller kiropraktor eller et eller annet da, som kan vise deg noen kanskje skadeforebyggende øvelser. Men... If it's hurting, don't do it. Så bare hvile. Enkelt spørsmål her. Bruker du fortsatt roids? Ja. Tanker om MK677? Det et veldig generelt spørsmål. Men tanker om det. Jeg har jo selvfølgelig brukt det. Og det jeg merket da, det at jeg får opp appetiten, blir sulten. Det stimulerer grelin, altså det et sulthormon som ligger i magen. Men i hovedsak så skal det gi mer endogen veksthormonproduksjon fra hypofysen, altså egenproduksjon av veksthormoner. Litt på samme måte som growth hormone releasing peptides 2 og 6. Så MK677, det ble jeg mer sulten av. Og jeg tror det var, jeg tok 20-30 milligram om dagen. Det er ikke nødvendig å ta mer enn 40, det er liksom maksdose. Og jeg splittet opp morgen og kveld. Merket ikke stor, hva skal jeg si, når jeg brukte det, så brukte jeg også en del andre varer, så sånn, i forhold til det er noen som blir veldig fyldig av det, det merket ikke jeg så veldig mye til. Det er ofte sånn, når man skal teste en ting, da, så er det lurt å bare bruke det, men det gjorde jeg ikke da. Men jeg visste at jeg kom til å bli ganske sulten av det, og det gjorde jeg, og på en måte derfor at jeg brukte det. Men pass på, sjekke blodsukkeret. Fastende blodsukker på MK677, det kan veldig ofte for mange gi insulinresistens. Så ta, dere får kjøpe apoteket, blodsukkermåler, AcuCheck, sjekk at den er under 5 på morgenen, det bør den helst være. 5,5 går bra, men helst under 5, og så 2 timer etter måltid, så bør den være på under 6, synes jeg da. Da er det ganske insulinsensitiv. Og... også hvis du for eksempel, du kan bruke det, si at du er en bulking da, at du prøver å, sånn som jeg gjør det, for å få opp appetitten, så tar jeg det om morgenen og midt på dagen. Men hvis du for eksempel er på cut da, og så bruker du det for å på en måte gi litt mer veksthormon, egen veksthormonutskillelse, så kan du ta det før du legger deg. Og det som er at kroppen er mer, produserer mer IGF binding protein 3. Det er på en måte, når man tar, i hvert fall med eksogen, da, syntetisk veksthormon, så hvis man tar veksthormon før man legger seg, så er kroppen mer, for man utskiller jo mest endogen veksthormonproduksjon ca. 90 minutter etter man har kommet i søvne. Så hvis man da tar det før det legger seg, man legger seg, så stimulerer det mer IGF-1. Også binding protein 3 vil si at det forlenger halveringstiden. Så da, hvis du er på diet og cut, så kan det være en fordel at du tar det før du legger deg, og at det blir enklere å holde dieten når man da kanskje sover gjennom den verste sulten. Så det kan være et tips da. Men hvis du skal bruke det til bulk, pass på blodsukker, og insulinsensitiviteten pleier alltid å være bedre når man er på diet da. Men uansett om det er på diet, eller på cut da, eller på bulk, så pass på blodsukkeret. Og så er det noen som blir litt sånn, sløv eller trøtt av det også. Det kan også være en bivirkning. Men sånn styrke, fullhet og sånn,
kan jeg ikke si hadde noe særlig direkte effekt for meg og MK677. Hva slags musikk hører du på? Jeg hører på det meste, men rap, techno, rock and roll. Det vel egentlig det mest. Ja. Litt hardstyle. That's it egentlig. Like også god gammel hiphop. Tupac og litt Eminem. Fertilitetsrisiko ved test og bruk. Ja, det kan være. Kan hende sertoli-cellene i testiklene slutter å produsere sæd, men det veldig genetisk. Noen får ikke, andre, altså noen blir ikke, andre blir med sterile, så det en risiko. Og det vanskelig å si, det ikke noe sånn, det ikke noe vitenskapelig for det heller, at sånn er det ikke, men det helt klart en risiko. Når man da bruker syntetisk testosteron, at egen sædproduksjon kan falle. Det en ganske vanlig bivirkning, men hvor mye og om man blir steril, forskjellig fra person til person. Har du barn? Nei, jeg har ikke barn. Selv om folk på internett kaller meg daddy, så har jeg ikke noen biologiske barn, som jeg vet om. Spørsmålet hvordan ser man at noen bruker bol slash testo? Godt spørsmål, og det litt... Det ikke så svart og hvitt, fordi, jeg skal fortelle deg, det enklere hvis man for eksempel følger med på progresjonen til noen, at for eksempel noen øker veldig mye fort, går opp i vekt, øker mye på treninga, forandrer seg mye, forandrer litt kanskje holdninger, at man får litt mer selvtillit, kanskje blir litt mer frem på, litt sånne ting. Hvis man da for eksempel følger med en person, at man har sett det med noen, ja, et x antall måneder da. Men om for eksempel være veldig forsiktig med å dømme også, for at det mange som har veldig forskjellig genetisk utgangspunkt. Så for eksempel afrikanere, mange av de har jo litt sånn bra gener da, for muskelbygging og for stort lem også. men for eksempel også, ja, det jo norske også, alle har forskjellig genetisk utgangspunkt. Så hvis man da ser en person, og ser at han har en fin og bra fysikk, så ikke gå bort og stigmatisere dem og si at dette bare steroider, for det bør nødvendigvis ikke være sant. Så vi alle har forskjellige gener, men det enklere som sagt, hvis man ser personutviklingen til vedkommende, så det på en måte enklere å skaffe seg et bilde, eller at man ser at noen bruker det. Og noen sier jo sånn, ja, for kviser, ja, det kan man få, man vet jo ikke om noen spiser kebab to ganger daglig, da veldig, kebab og godteri, det veldig fort gjort å få kviser. Og, men man kan på en måte se litt sånn, det kanskje spesielt nakken, og litt rundere skuldre, og lats, og litt mer blodårig, litt veins, litt mer sånn trøkk, det på en måte, kan på en måte se det sånn sett, og selvfølgelig på gymmen at man får rask progresjon, og at man blir, sterkere da. Men alle forskjellige genetiske utgangspunkter, og det til og med naturlig også, som også har den der bra nakken og skuldre likevel. Så vær forsiktig med å dømme. Hva betyr rassia? Det vil egentlig si husransakelse. Hvor lang tid tar det før man ser resultater når man bruker saker? Kilo, anonym. Hvor lang tid tar det før man ser resultat? Det kommer veldig an på hva man, hvordan saker da. Man bruker, hvis man bruker for eksempel mer hurtigvirkende, orale, altså piller da, for eksempel anadrol, dianabol, eller hvis man bruker hurtigvirkende som testpropp, trenacetat, nandrolon, fenylpropionat, litt hurtigvirkende ting da, så ser man det raskere kontra hvis man for eksempel bruker testosteronsipionate og nandrolon dekonat, som er et lengre ester. Det har flere karbonlenker i seg, og da er det lengre estere, det lengre halveringstid da, så kanskje hvis man bruker hurtigvirkende, så ser man det kanskje allerede etter andre uka, men hvis man bruker mer langtidsvirkende, kanskje 3-4 uker, måned cirka.
Så det kommer litt an på. Og selvfølgelig kommer det veldig an på treninga og kostholdet og søvnen ellers også. Må man være svær for å trene en økt på Haralds? Det må du så absolutt ikke. Alle er hjertelig velkommen der, enten man er stor eller liten eller hva som helst. Så lenge man oppfører seg ordentlig og er hyggelig, det er det som teller. Det er ikke noe sånn at kun folk eller bodybuildere eller sånn skal trene på Haralds. Absolutt ikke. Alle er velkommen til å trene der. Så non, ikke dømmende gym, non judgmental. YouTube-videoene dine gjør tunge vinterlager bedre. Fortsette å mate ut på YouTube. Tusen takk for det. Det skal jeg. Burde jeg trene selv om jeg har forstuet hånda mi? Da kan du vel trene bein? Kan du ikke skippe leg day selv om du har forstuet hånda di? Men god bedring. Riktig god bedring. Men det er sånn, du må kjenne på selv. Jeg ville i hvert fall, så lenge ting gjør vondt, så unngå det. Og la hånda di bli frisk og ta den tiden det trenger. Så ikke gjør noe verre. Men kanskje hånda, ja, da kan du bruke den andre armen til å trene litt. Si for eksempel å forstå høyre hånda, så kan du kjøre litt, trene litt på venstre også. Og da har det vært noen studier på det at hvis man trener motsatt lem, da, eller mot, ikke sånn lem, men motsatt kroppsdel enn der man er skadet, så kan det også hjelpe med blodrestitusjon for den skadet muskelgruppen. Da. Så da kan du trene eventuelt litt lett den siden som du ikke har skadet armen din på, da. Eller hånda di, mener jeg. Ikke spørsmål, men du er virkelig et forbilde med måten du er så vennlig på. Jo, takk for det. Hjertelig. Hva trodde du målet i livet når du var mindre, står det, og hva har du innsett det virkelig er nå? Yes, det er et filosofisk spørsmål det, altså. Men når jeg var mindre, var jo kroppsbygging og det å bygge muskler og sånn, det var jo på en måte et mål av meg, mål for meg. Så er jeg på en måte fortsatt på samme sti. Så jeg kan ikke si at, nei, jeg vet ikke. Jeg hadde kanskje ikke trodd at jeg skulle drive selv med YouTube og sosiale medier og sånn, da, det hadde jeg ikke trodd når jeg var mindre. Fordi da jeg var mindre, så var det liksom ikke så vanlig som det var i dag. Når jeg var 15-16 år og begynte å trene styrke, da var vi 12-13 år siden, så hadde ikke Instagram, hadde ikke det begynt, men det var litt YouTube da. Men så den hadde jeg ikke akkurat sett komme. Det visste kanskje ikke så mange på den tiden heller. Så nei, jeg vet ikke, jeg fortsetter på samme sti, synes det er moro. Mål å bygge muskler. Se her. Er det forskjell på proteinpulver? Forskjell på hvor mye man klarer å ta opp fra de? Vil være anonym? Ja, selvfølgelig. Ja, det er jo da for eksempel caseinprotein. Det har litt tregere absorberingsrate enn for eksempel whey isolate. Men forskjell på hvor mye man klarer å ta opp fra de. Det er liksom sånn, hvor stor er man som person nå? Sånn som jeg, med muskelmassen og størrelsen min, jeg klarer å ta opp mer proteiner enn det en kvinne på 60 kilo for eksempel. Så det er litt sånn genetisk, eller individuelt da. Favorittfilm gjennom tidene? Pumping Iron. Pumping Iron, kanskje. Eller Rocky. Jeg vet ikke, jeg ser ikke på sånn veldig mye vanlige filmer. Så da vil jeg si Pumping Iron. Veldig dialekt her, da. Se med her. Har du holdt på med armbryting eller håndbak? Som ni så... Ja, svensk her, ja. Om jeg har holdt på med noe... Håndbak? Nei, det har jeg aldri drevet noe med selv. Men det har jo selvfølgelig sånn... Ja, på skolen og videregående og skulle se hvem som var sterkest og holdt på med det der, da. Men ikke noe sånn aktiv eller organisert trening eller med noe lag på det.
Hvilke gym liker du best? Alle har mye bra, men Panatta, Prime, Hammer, Technogym og så videre. Ja, hvilke gymmerke, ja. Gymmerke. Ja, det som du sier, alle har mye bra, men Prime har jeg ikke testet. Så det må nok være enten Panatta eller Hammer Strength, ja. Det stort sett. Jeg har jo prøvd noe Technogym også, men noen gamle Technogym-apparater som man som på en måte ja, som man kan lesse på vekter på selv. Noen der synes jeg ganske bra, men de der med magasiner på, mange av dem ikke bra, så det må være Panatta eller Hammer Strength da. Hva ditt beste tips for å fjerne overflødig vann fra kroppen, altså bloating? Det kan være litt forskjellige årsaker. Prøv å finne ut hvorfor, hvorfor da. Og så tar man tak i det der da. Noen kan for eksempel holde mye væske fordi de sover lite. Så har de høyt kortisol. Og det kan også være hormonelt at noen har litt høyt østrogen for eksempel. Eller at man kanskje spiser for mye karbohydrater. Så kan prøve en eventuelt lave, litt mindre lavkarb-diet. Og være hydrert. Og drikke nok vann. Drikker du ikke nok væske, så det enklere, eller mer naturlig for kroppen, å holde på væska. Og få i nok salt gjennom dagen også, så det har jevnt aldosteronnivå. Aldosteron har med salt og væskebalanse. Så litt mer sånn kontekst, så det enklere å svare på. Der det i hvert fall noen muligheter da. Har du god kontakt med familien din? Det har jeg så absolutt. Mamma og pappa snakker jeg med flere ganger i uka. Kanskje omtrent hver dag. Og så har jeg en storsøster også, som jeg har god kontakt med. Men ikke sånn vi snakker sammen hver gang, men, eller hver dag. Men absolutt god kontakt. Se her, neste... Noen problemer med fordøyelsen når du inntar så mye kalorier? Egentlig ikke. Hvis jeg har noen problemer med fordøyelse, så det mer da at jeg for eksempel har hatt et cheat meal og spist enormt mye mat. Da. Hvis jeg har hatt noe binge eat av omtrent, da kan jeg ha hatt litt problemer med magen. Men med vanlig sånn til hverdagen, så har jeg ikke hatt det, fordi jeg har... progressivt, øke litt på maten gjennom året, rett og slett. Det klart at hvis man spiser 2000 kalorier nå til daglig, og så går man rett opp til 4000 kalorier, da, så kan det være et problem at man får litt problem med fordøyelsen. Men det veldig viktig å spise mat som man fordøyer godt, og så bruker jeg også litt, jeg bruker eplesidereddik til vanlig, og probiotika, og så fiber. Det sånn, og så litt glutamin. Det mer for reparering av gutten, da, men jeg bruker litt sånn for fordøyelsen også. Eplesidereddik synes jeg veldig fint. Tar om morgenen og på eftan. Men egentlig ikke. Kroppen har vendt seg litt til det. Og som sagt, økt litt på maten gradvis, så det enklere. Hva tenker du om at unge bruker parentes under 20. Altså, nå skal ikke jeg kaste stein i glasshus her, for jeg brukte jo selv før jeg var under 20. Så jeg vil ikke prøve å fremstå som noe sånn moralpoliti og noe autoritet på hva som nødvendigvis er rett og galt angående det her. Men jeg vil jo råde da at folk, at unge da, utnytter sitt naturlige genetiske potensiale. Og det er veldig mange unge som har mye å gå på med treninga, kostholdet og hvile, som kan komme lang vei med det, før de eventuelt prøver å tenke på å bruke noen varer. Man har mye testosteron naturlig i puberteten, så bruk det for det det er verdt, og vær tålmodig, og prøv å gjøre så godt maksimalt ut av de tre tingene, da. Trening, kosthold og restitusjon. Vær superdedikert på det, så prøv bare å komme så langt dere kommer. Og, for det mye, mye å gå på der. Men jeg prøver ikke å fremstå som noe sånn moralpoliti, som sagt. Fordi jeg brukte selv
før jeg var 20 da. Men det kanskje det beste tipset jeg kan gi, og jeg anbefaler folk at heller bruke penger på mat enn varer da. Har du prøvd noen produkter for hårtap? RU58841, Minoxidil, Finasterid, Dutasterid. Nei, jeg har ikke prøvd noen sånne gels eller hverken dihydrotestosteronblokkere som Finasterid eller Dutasteride. Det har jeg ikke prøvd. Jeg har jo litt viker, som dere ser. Og det har pappa også, så det kan være genetisk. Men jeg vet ikke. Jeg fikk begynt å få litt viker sånn i slutten av puberteten. Da var jeg liksom ikke ordentlig i gang. Ja, jeg brukte litt, men det var liksom litt til og fra. Og da hadde jeg allerede fått viker, så for min del så er det nok mest sannsynlig en genetisk greie, og det er det også for de aller fleste. Men ikke prøvd noe eller har noe erfaring med slike produkter, så det kan jeg ikke svare på. Men jeg kjenner til det. Står du vakt på Hardstyle DNA i mai? Det er satt opp til, det gleder jeg meg. Jeg liker Hardstyle som sagt, og det er en kul jobb. Det blir ute også. Outdoor, ja, det blir ute. Målet for 2024 i forskjellige øvelser, vekt og så videre. Jeg har faktisk ikke satt meg opp noen sånn progresjonsmål eller treningsmål i forhold til å løfte på gymmen da. Men det er å målet for 2024, det er å komme svær og knallhard og supersvedda 1. september på stevne i MPC da. Så det er målet. Men før den tid nå, så må jeg bare fortsette å bygge muskler og gro et par måneder til, før jeg begynner med å tighte inn litt til diet da. Men det er ikke noe sånn mål på gym i forhold til å løfte øvelse sånn. Det er ikke. Det er ikke satt opp. Men jeg pusher selvfølgelig. Prøver å løfte tyngre og progresjon. Men jeg driver ikke noe maksing. Jeg er ikke noe styrkeløfter. Og det tar ikke noe sjanse eller risiko på å trene reps. Men det er viktig. Progressive overload uansett. Det gjør jeg. Pisser du og driter du før morgenveien? Ja, det gjør jeg. Interessant spørsmål. Når er det optimalt å spise fett igjen post-workout? Med tanke på at fett demper opptak av karb og protein. Ja, det stemmer for så vidt det. At fett treger absorberingen av karb og protein. Det samme gjør fiber også, egentlig. Så det jeg pleier å gjøre, da. Det er, altså nå er vi sånn veldig sånn, dette er kanskje sånn noe 5%, det er liksom 5%, mens 95%, det er det som er viktig. Dette 5% her, det er bare sånn nyanser, finjustering og sånne ting, og de 5% her er ikke viktig hvis de 95% da ikke er på stell. Og da sier vi 95% da, for eksempel hvis man er ute og drikker seg dritings, fredag og lørdags natt, og så spør man hvor mange gram kreatin man må bruke. Hvilken type pre-workout som er best. Hvor mange gram protein per kilo kroppsvekt, ikke sant? Når man ikke har liksom det elementære i bånd, så er sånne ting som det er ikke så veldig viktig. Men det jeg pleier å gjøre etter trening, så tar jeg en shake. Jeg tar 80 gram proteinpulver, whey fra Tommy Nutrition. Og så prøver jeg å få i meg ca. 100 gram raske karb nå, i hva som er bulksesong, så det blir som regel en banan og en pakke riskakker, eller 100 gram cream of fries. Under trening så bruker jeg sånn, enda raskere sånn, maltodextrin og dextrose som regel, sammen med litt aminosyrer og elektrolytter. Jeg bruker aminokarb. Og så etter den post-workout-shaken, så ca. 90 minutter, til, ja, 60-90 minutter etter trening, så prøver jeg å forme et solid måltid, og da kan det være at jeg har litt fett i det. Det kan være etter trening, så kan jeg være biff og ris, karbonadedeig, det har litt fett i seg,
Laks, det også litt fett. Det kan du også spise etter trening. Men vær fordelig, eller vær tilgjengelig. Kroppen må være tilgjengelig til å ta den maten uansett. Jeg personlig klarer ikke å spise et solid måltid rett etter trening. I hvert fall ikke etter for eksempel leg day eller rygg, tung rygg. Det er på grunn av at det sympatiske nervesystemet er veldig i driv. Det vil på en måte si fight or flight mode, og adrenalinet pumper veldig. Så man vil da ha det for å roe seg. Rest and digest, det vil si det parasympatiske nervesystemet. Det må litt sånn switch til, slik at kroppen er fordelig til å ta i, eller tilgjengelig til å ta i seg maten. Prøv, hvis dere kjører tung knebøy, prøv å spise en hamburger mellom setta der. Det er ikke noe særlig. Hvor bra er egentlig effekten av kreatin, og hvilke erfaringer har du med det? Nå skal jeg ikke gå inn på avansert fysiologi med kreatin, da. Men jeg bruker som regel kreatin. Jeg kjører en liten syklus på det. Jeg pleier å ta 3 måneder på, og så tar jeg cirka kanskje en måned av. Jeg kjører ikke noen sånn oppladningsfase eller noe som helst. Jeg bruker 10 gram daglig. Ikke nødvendigvis alle som trenger det, men husk, jeg veier mye. Men det er vel 0,1 gram per kilo kroppsvekt, som er på en måte en grei formel å regne ut ifra. Og man får også indirekte mye kreatin hvis man spiser en del rødt kjøtt. Men jeg tar 10 gram, og jeg merker at jeg blir et par reps sterkere, litt i rand. For eksempel når jeg begynner på det etter å ha vært av en stund. Men ja, det er et kosttilskudd som også har dokumentert mye bra effekter. Altså, skal ikke ha noe langt foredrag om det, men google litt. Men personlig så har jeg gode erfaringer med det. Test til masteron slash primo ratio. Altså, masteron og primo, det fungerer altså som aromatasehemmer. Eller heller mer primobolan, altså metanolon. Det er mer en aromatasehemmer, mens masteron har blitt brukt som brystkreft, og fungerer på mer måte som en selektiv østrogenreseptormodulator, slik som for eksempel Nolvadex gjør. Men for å få riktig ratio med testosteron og østrogen der, så er på en måte jeg liker nesten 1-1. Personlig så liker jeg litt høyere test enn en primo og masteron. Si for eksempel 250 test og 200 primo, eller 200 masteron. Så litt høyere. Og det kommer jo eller primo da, det kommer i 100 milligram per milliliter, mens syr man test enantat eller sypronat, så kommer det 250 milligram per milliliter da. Mens masteron enantat er 200, masteron propionat 100 milligram per milliliter som regel. Så nesten litt høyere test enn det man ligger på masteron. Da pleier man å få et fint forhold mellom testosteron og østrogen. Og det er viktig å ha. Har man for høyt østrogen, så kan man merke bivirkninger som gynekomasti, mannepupper, eller at man holder litt mye væske, for eksempel. Har man for lavt østrogen, det er også dårlig. Da kan man få vondt i ledd og dårlig sexlyst. Så må man finne det riktige forholdet. Men det er litt sånn. Har man også mye fett, har man litt mye daukjøtt, litt mye overflødig fett i kroppen, så har man også større sjanse for å aromatisere mer av testosteron til østrogen også. Så da kan denne ratioen må være litt mer 1-1 uansett. Men litt høyere test enn masteron og primo, syns jeg. Eller for min del, og for det mange andre også. Men det er individuelt. Med tanke på din livserfaring, hvilke råd ville du gitt deg selv som 20-åring? Jeg er ikke så gammel, da. Men takk for det. Jeg er jo 28 nå, blir 29 i november. Så 20-åring, ja, det er 8 år siden, da. Nei, kanskje jeg ville. Jo, dette ville jeg. Jeg ville ikke vært så dumsnill. Jeg husker før, så jeg er jo snill gutt, var jo det da òg. Men jeg var på en måte ble litt lett utnyttet, og jeg slet litt med å måtte si nei
og banke i bordet. Og når det var kunne for eksempel og det var ofte da at jeg fikk at jeg ble litt skuffet rett og slett når jeg ikke fikk den det samme tilbake som det jeg ga da. Så jeg ville jo på en måte og så ville jeg på en måte prioritert litt meg selv litt mer og ikke bare offre meg til alle andre. Så når jeg ikke fikk tilbake den energien eller på en måte følte at jeg fikk i retur, jeg skal være ærlig, det var ikke mange, noen av de var ikke verdens beste venner heller. Men altså prioritert meg selv litt, og hvis jeg ikke hadde hatt lyst til ting, så burde jeg bare sagt nei, jeg har ikke lyst til dette her eller noe, i stedet for å gjøre det likevel, og så bare for en måte plise de. Ja, selvfølgelig, man må jo, det bra å hjelpe, og bra å være en god venn, og backe de, og alt sånne ting, men man må også huske på å prioritere seg selv. Så jeg var litt domsnill der, rett og slett. Så det kanskje et tips som jeg vil gi til meg selv, da, og på en måte satt litt med, banket litt i bordet og sier, nei, jeg har ikke lyst til å bli med på det her. Hadde spart meg for noen skuffelser, og spart meg for litt unødvendig energi. Så ville jeg brukt at litt bedre venner. Ikke det at de var ferdige, men de var liksom, noen av de ville, hadde lyst til å utnytte meg, da, for at jeg var stor og snill. Så da skulle jeg sagt nei noen ganger. Gamer du? Du er en god person. Glad i deg, daddy. Jo, takk for det. Jeg gamer ikke noe som helst. Jeg har vurdert å begynne litt, men da er jeg redd for at jeg blir avhengig, rett og slett. At ikke jeg kommer med på gymmet. Men det kunne vært sånn, kanskje litt fin sånn, mot avkobling eller noe, å drive og game. Men jeg er litt redd for at jeg setter meg i det, og helt ærlig, jeg har ikke den store interessen. Men jeg spilte litt FIFA da. Da jeg var yngre, 15 år siden. Hvorfor spiser muskelbyggere ris og pasta og ikke potet? Jo da, folk spiser potet også. Det er litt sånn stivelse og sånn, men litt myte det. Men jo, folk spiser poteter også. Jeg også spiser poteter. Men det er ris og pasta. Ofte det at det gir litt større. Si at du har ris da, så er det ofte litt enkelt. Man spiser litt mer volym, så hvis man er på diet da, så er det, spiser man, så tygger man mer, og får færre kalorier og karbohydrater. Det er som man for eksempel på en måte fyller magen med litt salat, da, så man må spise og tygge litt mer, kontra potet, som er kanskje enklere å spise for mye av. Det kan være en ting, så, men ikke feil med en potet i hele tatt. Fint spørsmål her. Hva er din mening om at dopingbruk er kriminalisert? Jeg synes det egentlig er helt på trynet, for å være ærlig. Og mye av grunnen til at det ble kriminalisert, jeg tror det var i 2013, mener du husker det? Det var jo på grunn av Utøya-episoden. Kondolerer du varme tanker til alle som var som er indirekte eller direkte preget av dem. Men det var jo for at Breivik sa at han brukte steroider, og det var liksom den hakket over da, til å si nei, nå kriminaliserer vi det her. Fyren var jo syk i huet likevel, er jo det. Og jeg tenker sånn, hvis det hadde vært legalisert å bruke, så hadde for det første det vært mer åpenhet rundt det, og mer åpenhet gir mer kunnskap, og det kan også være det at da blir det, at man, det er mange som sitter med bivirkninger, som rett og slett ikke tør å si det til lege eller noen, for at de sier, ja, da bruker jeg jo, det er jo ulovlig, så de er rett og slett redd for konsekvensene, og mange av de personene, de hadde brukt uavhengig om det er lovlig eller ikke lovlig. Så jeg har ikke noe tro på det, det er mer sånn skremselspropaganda med at det er ulovlig. Og jeg tror rett og slett ikke at det har hjulpet noe som helst. Og det jeg tror det på en måte, og så er det mye større forfalskning på markedet.
før i tida, så kunne man jo dra til legen og få det. Det synes jeg, det er jo det, det som hadde vært helt suverent. Få de kontrollerte formål, og det du får er ekte. Og du kunne også til og med fått litt oppfølging for det. Men i konkurransesammenheng, alle bestiller på like linje, da mener jeg at det juks. Med mindre man har lyst til å stille i en konkurranse hvor det fritt frem, ikke testing. Så man kan velge litt. Men om man selv som en privatperson ja, 30, 40, 50 år og lyst til å bruke litt testosteron for, for kanskje litt potensen for å fungere litt mer på jobb, overskudd, så synes jeg det bedre at man får litt testosteron enn at man får antidepressiva, Viagra, sovepiller, som kunne bare vært dekket med å gi litt testosteron. Men og derfor siden det også er kriminalisert, så også legene veldig skeptiske og ikke har den kunnskapen og er litt fordomsdømmende. Og også bidratt til mer, litt mer åpenhet. Og jeg tror rett og slett ikke at det hadde vært noe, det hadde vært mindre som på svartemarkedet, og det hadde vært mer folk som kunne snakket om det, og fått mindre bivirkninger. Det tenker jeg. Bør ikke være enig, det helt greit. Men det mer sånn, de som bruker steroider, de kommer til å bruke det uavhengig om det lovlig eller ikke. Og selv om det lovlig eller ikke, så det fortsatt de samme steroidene, de gir fortsatt de samme effektene. Det ikke sånn at selv om det nå lovlig, så det ikke bivirkninger. Det fortsatt bivirkninger, men det kan jo da personer ha den friheten til å selv velge om de ønsker å ta sjanse på det. Og da kunne man for eksempel gått til en lege, eller kjøpt det på apoteket med litt sånn kontrollspørsmål, tatt en helsesjekk, så hadde det vært noenlunde safe, tenker jeg. Så det, hvis politiet virkelig gidder å bruke ressurser på å drive og, jeg vet jo sånn dopingtester og sånn som de gjør på treningssenteret, det koster enormt mye penger også. Og hvis politiet skal gidde å bruke ressurser til å drive og jage og fly hjem til personer og sånn som har litt, som bruker litt eget bruk, men så de verdens hyggeligste og snilleste personer, fungerer i hverdagen. Så det på en måte litt sånn, det er ikke noe frihet over en egen kropp lenger. Og det synes jeg for dumt også, rett og slett. Men er man en superkriminell, så som nå, siden det ulovlig, er man en superkriminell som driver og smugler, og tjener massevis av spenn på det, de hadde ikke hatt den muligheten hvis det hadde vært lovlig gjennom lege. Så da hadde man på en måte bekjempet litt kriminalitet på den måten også. Mest sannsynlig. Det sånn i Norge, det her bryr seg veldig mye. I Østeuropa, Asia, Midtøsten. Folk bryr seg som regel ikke så mye om steroider. Det her i Skandinavia, at det veldig sånn der ramaskrik og mye blest og oppmerksomhet og sånn rundt det. Der det mer opptatt av hvordan du har det, oppfører det. Og de som oppfører seg, eller de som ikke oppfører seg, de oppfører seg ikke. Da det som regel drittsekker også, før de starter med noe som helst også. Og hvis de starter med noe, så blir de kanskje mer drittsekker. Tanker om MK677, det svarte jeg litt på i sted. Prøv å gå gjennom litt her. Vet ikke om dette noe du driver med lenger, men kunne vært moro å se deg ta et maksløft i benk. Det gjør jeg ikke dessverre. Tar ikke benkpress. Hva din sykeste opplevelse slash effekt med steroider? Første gang jeg prøvde trend, det var ganske heftig. Men ikke noe sånn veldig som jeg kan huske på. Ikke noen sånn bivirkninger. Men jeg husker jo helt sinnssykt pump og trøkk og alt det der. Men jeg har ikke noe sånt som jeg har sagt flere ganger også. Personlig, noen store bivirkninger. Men effekt økte vel i kneben, så mente jeg økte
på den trend da, om jeg ikke husker feil, 40 kilo, tror jeg knebøy på 6 uker, så det var, jeg ble ganske mye sterkere der. Skal begynne på en kur med testo, tenker testo er 300 milligram i uken, noen tips, tenker 16 uker. Og så her eneste fornuftig av meg å si her, det at dette bør du ta i samråd med lege, ikke bryte loven. Men om du allikevel skal ta det, så ta heller, du tar 300 milligram i uka, så ta 100 milligram tre ganger i uka, det bedre enn å ta 300 milligram en gang i uka. Man får litt mer stabile blodverdier, selv på testo E, som kan som gir mindre sjanse for bivirkninger. Og 16 uker, ja, det mer enn lenge nok det også. Å ha i baklomma, ha aromasin, altså XMS-stein, som en aromatasehemmer, kan bruke arimdex også, den litt sterkere. Ha det i baklomma, og hvis du trenger det, få litt problemer med østrogen, så kan du bruke det. Men ja, det det tipset altså selvfølgelig. Hold, vær superdedikert med treninga og kostholdet nå. Det kommer alle første kuren, som regel alltid den beste kuren. Og de gensene man får på første kuren, de får man sjeldent flere ganger. Fordi androgenreseptorene er veldig sensitive. Noen gang vurdert å prøve deg på Strongman. Hadde vært gøy det, men jeg har ikke ledd til det rett og slett. Knær, rygg, skuldre. Jeg ikke laget for det. Det derfor jeg trener bodybuilding. Men det veldig show å se på Strongman. Synes det utrolig moro. Og kjempehyggelig miljø. Kjenner alle gutta i Strongman-miljø, eller ikke alle, men de fleste da, på toppen der og sånn. Så det veldig hyggelig folk, og kjempebra, positivt, støttende miljø. Og kult å se på. Men veldig show å se på. Men jeg personlig har ikke kropp og ledd og sene muskelfester til det. Men superkreds til alle strongmen der ute. Det en tøff sport. Jeg får alltid pip av sustanon, men inte av testo E. Vet du hva det kan være på? Takk, svensk herrian. Pip, altså post-injection pain av sustanon, det kan være på grunn av kan være to ting. Hvis det underground, så kan det være at det en bærerolje, som du reagerer litt på. Altså man har jo virkestoffet, altså pulveret, som man blander med en typ olje. Så det kan være det at du har litt allergisk reaksjon til det. Eller så det mange som får litt pip av testpropp. Det testpropp i sustanon. Det 30 milligram testpropp, og så det 60 milligram testosteron fenylpropanat, 60 milligram testosteron isakapronat, og 100 milligram testosteron dekonat. Det originale sustanon fra organon. Så det til sammen 250 milligram til sammen. Så den har litt testpropp i seg, og det noen som får litt pip av det. Hva fikk deg til å begynne som jeg vekter? Vekter veldig allsidig, sosialt og gøy yrke. Og jeg ikke sånn som fester og drikker alkohol og sånn allikevel i helgene. Så for meg så sier jeg, får betalt for å ha det gøy. Få betalt for å være med på arrangementer. Få betalt for å være med på ja, fest. Så jeg mest arrangementer som jeg driver med som vekter. Da. Så det sosialt og gøy yrke. Og så liker jeg liksom å passe litt på å sørge for orden og trivsel og sikkerhet på arrangementer. Da. Så det var liksom det. Derfor jeg fikk lyst til å begynne med det. Stortivis. Hvor gammel var du da du prøvde steroider for første gang? Det var vel i første året på videregående. Så da var jeg vel 15, tror jeg. Ja, sommeren er 15-16. Nå i den duren. Prøvde litt, og så gikk jeg av da. Ikke sånn at jeg blæsta på da. Hvor lang tid tok det før du ble sånn ordentlig stor da du begynte med steroider? Nei, det har vært en ganske lineær eller ganske jævn prosess, altså. Så, nei, jeg vet ikke, jeg har ikke noe sånn, jeg vet ikke. Det tok det før du,
Og så når jeg brukte jo litt, i hvert fall tidligere før da, så brukte jeg, og så når jeg gikk av, så mistet jeg litt i muskelmasse. Så jeg mistet litt i gang til gang, men kanskje 5 år, vil jeg si. 5 år, litt til og fra. Så jeg skal gi noe sånn ish, ta på det. Synes du det tåpelig at politiet går etter deg, når du en såpass good guy? Jeg føler ikke at de går etter meg, rett og slett. Jeg snakker ikke med dem. Jeg har ikke noe kontakt eller dialog med politiet. Men de vet nok garantert hvem jeg De har jo TikTok og sosiale medier, og de følger med på sosiale medier, men jeg føler ikke at de går ut etter meg. Ikke noe kontakt med noen politiet. Hvordan begynte samarbeidet med Tommy Nutrition? Godt spørsmål. Tommy og så jo at jeg brukte Tommys produkter før jeg ble sponset da. Så det jeg begynte å bruke det 2019-2020. Alt vært veldig fornøyd med det, så begynte jeg litt på TikTok og sånn og bare promotere det, si at jeg brukte det proteinpulver og var fornøyd med det og sånn. Og så jo Tommy det at promoterte det og reklamerte det. Og da kunne jeg jo, siden jeg økte jo så veldig mye med følgere og sånn da, så han tilbudde meg det da. Og det setter jeg stor pris på. Jeg brukte som sagt før jeg ble kjent på TikTok og så videre. Og alt vært veldig fornøyd med det. Og så det har bare vært en glede for meg å kunne anbefale gode produkter til andre. Som jeg gjør og som jeg... Da liksom før samarbeidet så gjorde jeg det. Og da var jeg på en måte ikke sponset, men sa liksom at jeg bruker aminokarbon i trening. Og når jeg fikk spørsmål om det på TikTok da. Så det setter jo selvfølgelig Tommy pris på. Og så det var der han tok kontakt med meg. Og så synes han det kult med store muskelmenn. Det liksom litt av varemerket, og han jo bodybuilder selv. Så sånn begynte det egentlig. Og setter stor pris på det. Er pre-workout og proteinpulver bra / nyttig for en 15-åring? Jeg ser ikke helt poenget med det, men det ikke farlig. Nei, jeg vet jo, bruk penger på mat, rett og slett. Og sa jeg akkurat at jeg var sponset her også. Men for å være ærlig, når det 15 år, bruk penger på mat, spis mat. Hvis du trenger pre-workout, du bør være full av energi i den alderen der. Full av testosteron i puberteten og full av god søvn. Men som sagt, det ikke farlig. Men nyttig, hvis du har lyst til å bruke 1000 kroner på det, kjør på, ikke farlig. Bedre med en proteinshake enn å ikke spise noe helt tatt. Men prøv å liksom, viktig å få det elementære i bånd, som maten. Så da lærer jeg å på en måte, lage matpakke til skolen. Spis kylling og ris, biff og ris, egg, havregryn, cottage cheese, tunfisk og så videre. Spis det. Hvis du trenger energi, ja, du kan bruke pre-workout. Eller så kan du ta Red Bull, Monster, kaffe. Men skal du bruke noe, så bruk Tommy Nutrition sine produkter. Burde man bruke tung vekt med litt verre form? Eller lettere vekter med litt god form? Jeg skriver litt... Du bør bruke en vekt som du kan kontrollere og få kontakt med muskulaturen med for cirka... Det har studier som sier nå, det ikke så nøye med hvor mange repetisjoner man tar, men det viktig at man får muskulær utmattelse før utholdenhet utmattelse. Så alt fra, sier det, studier 5-30 reps, personlig liker jeg mellom 8-12, kanskje opp til 15, noen ganger 20 på bein. Men du bør bruke en vekt som du føler utfordrer deg, men som du har kontroll på, og som du kan kjenne i muskulaturen. Så, og det noen øvelser, for eksempel litt mer isoleringsøvelser, for eksempel sidehev, biceps curl, så ikke bruk så tunge vekter. Da vil jeg heller litt høyere, kanskje 10, 12, 15 reps, og ikke bruk så tunge vekter som gjør at du mister kontakt. Men utfordre deg selv, og ikke være redd for å ha litt vekter på, men ikke skade deg og bruke riktig form, altså teknikk.
Hvordan kan jeg få tak i testo hvis jeg hypotetisk vil starte? Nå vet jeg at sånn YouTube Community Guidelines har litt sånn nye regler jeg har fulgt med. Det er noen kontoer som er litt banna, fjerna. Det har ikke lov til å på en måte oppfordre eller gi noe fasit eller noe sånt på det. Så kan jeg ikke si. Kan ikke svare på det. Så, men nå tenker jeg litt sånn. Du er mest sannsynlig kanskje for ung, eller så kjenner du ikke folk da. Hvis man har behov for å spørre noen på nettet hvor man får tak i saker og ting, så har man ikke de omgivelsene, eller så er man rett og slett for ung. Har du prøvd MK677? Det svarte jeg litt på i stad. Tror du det er mange fake natties i det norske fitnessmiljøet? Ja, det tror jeg. Eller det vet jeg der. Skal ikke nevne noen navn eller noe som helst. Oute noen, det skal jeg ikke. Men det vet jeg at det er. Hva er dine tanker om ungdomskriminaliteten som øker? Godt spørsmål. Jeg tenker at det er mange ungdom som føler det er veldig viktig med en slags form for status. Og de tror at man får respekt ved at andre skal være redd for dem. Men skal man få respekt, så bør man også gi respekt. Men det skjønner kanskje ikke ungdommene. Og de vil på en måte ha litt respekt og drive med kriminalitet for at folk skal være redd for dem eller tøffe seg og ha litt status. Dessverre. Og jeg tenker at kanskje mange av de, selvfølgelig foreldre, oppdragelse. Det er en jobb til en foreldre, det, å gi god oppdragelse til barna sine. Men, og at de kanskje bør ha et tilbud som gjør at de kan kjede seg litt mindre. Si at for eksempel en ungdom har problemer med, eller sliter litt med aggresjon, da. Har litt sinne. Ja, gi dem boksehansker, og la dem dra på en bokseklubb, og boks i kontrollerte forhold, eller på boksesekk. Kontra gå ut og banke tilfeldig på gata. Og så mange kanskje føler seg litt utenfor, og de trenger litt mer et fellesskap hvor de kan gjøre noe som de syns er givende og gøy, og som de føler at de ikke har behov for å drive med kriminalitet. Og kanskje at de kan prøve å finne en jobb som de syns er ålreit, som de kan tjene penger på lovlig vis. Kontra å selge drugs eller sånne ting, da. Så da prøve at de får det et fellesskap, og at de finner noe givende som de syns er gøy. Det kan være aktivitet, sport og en slags inntekt eller jobb, da. Men det er nok mange ungdommer som føler kanskje et behov for å tøffe seg litt, da. Hei, jeg har ikke noe spørsmål, men liker stilen din. Ærlig og høflig stå på. Tusen takk for det. Hvordan bli best mulig i knebøy, benkpress og markløft? Veldig, veldig generelt spørsmål jeg kan svare mye på. Men skal jeg gi et bra tips der? Meld deg inn på en styrkeløftklubb. Finn en lokal styrkeløftklubb, og så spør du litt eldre folka der som har mye erfaring med styrkeløft. Jeg kunne svart på det masse sånn, men og så er det veldig mye teknikk. Jeg kan si hvordan man skal løfte sånn, men det er noe helt annet å ha noen personer der som kan fysisk lære deg og pirke litt på det. Så gå til den lokale styrkeløftklubb hvis du blir sterkere i knebøy, markløft og benkpress. Hvilken liftingbelt anbefaler du? Tommy Nutrition har kommet med et nytt superbra løftebelte som jeg kan anbefale på det sterkeste. Train Insane heter det også. Beltet. Kjempebra. Trives med det. Hvordan var det å veie det tyngste du har veid? Det var tungt. Jeg veide 160 kilo. Og fra da jeg sto opp om morgenen, som det første jeg ville gjøre da, det var bare å legge meg og sove. Hadde ikke noe energi. Det var som å ha på en ryggsekk med 40-50 kilo ekstra daukjøtt. Så det var tungt. Vondt i knær, rygg. Slet med å bøye seg. Andpusten. Nei, det var rett og slett ganske tungt. Så ja. Lite energi. Dårlig helse. Så det var godt å få det av.
Har testikkelstørrelse noe sammenheng med testonivåer? Ballene mine er ikke særlig stor. Nei, det bør ikke ha noe sammenheng med testikkelvolum og testosteronproduksjon. Ikke tenk på det. Topp tre treningssenter. Nå har ikke jeg vært på alle treningssentre her I landet også. Men ja, jeg kan si noen som jeg synes har vært veldig bra. City 24-7 I Sandnes eller Stavanger. Det synes jeg var superbra. Jeg har ikke vært på Kaliber I Bergen. Jeg tror ikke jeg har vært på Kaliber I Trondheim. Nei, ikke vært på Kaliber I Trondheim heller. Progym Hokksund synes jeg var ganske bra. Veldig bra miljø. Haralds Gym, det har jo ikke det beste sånn utstyr og maskiner og sånn, men atmosfæren og miljø der da, det jo helt ved. AC Askim, de har veldig gode maskiner og apparater. Samme Sparta I Ski også. Så ja, da nevnte jeg noen der da, men jeg har som sagt ikke vært på alle treningssentre rundt omkring I landet. Forløpig. Nå som vi begge større og sterkere, burde vi ta en ny økt sammen igjen, giret på det. Skal vi til Bergen I år, spør Strongman Knut. Shout out til Strongman Knut. Det hadde vært ordentlig det, å få til en økt YouTube-film sammen. Så ikke noe sånn planer I forløpet om å dra til Bergen, men jeg burde nok ta turen. Det mange år siden. Bare satse på at det ikke regner. Hvilken utdanning har du? Jeg har rørleggerutdanning. Har du rett der? Fagbrevet eller svennebrevet. Og vekterutdanning. Så har jeg litt sånn diverse kurs da. Sånn innenfor medisinske gasser og trøkkførbevis og lift og sprinkel og brandvern og sånne ting. Men hovedsak de to utdanningene. Bra tips til fysisk helse. Har du noen råd til hvordan opprettholde god og god psykisk helse? Hvordan opprettholde gjør noe du trives med, rett og slett og I forhold til fysisk helse gå tur, bevege deg det synes jeg veldig bra for fysisk helse rett og slett bare trene det beste medisin bare dra på trening pumpe jern også veldig godt for en psykisk helse og holde deg I aktivitet gå tur, det synes jeg veldig bra det jo noe fysisk du gjør også veldig bra for den psykiske helsa. Så rett og slett trening. Hvis du leser denne sjef, vil bare si at du en skikkelig flott fyr. Du et forbilde for mange. Hjertelig takk for det. Tusen takk. Aktuelt å lage videoer på engelsk. Vi får se. Nå hadde jo 228.000 følgere på TikTok, og da var det jo norsk der. Så stort sett norske følgebase. Litt skandinavisk også. Så, men vi får se. Vi får se hvordan tiden bringer seg. Jeg ikke verdens beste engelsk heller, men forløpig så holder jeg norsk. Mange sier det mye side effects av steroider, men det egentlig mye med kun testo? Det litt sånn. Tar du litt grann, så har du selvfølgelig mindre sjanse for å få bivirkninger enn om man tar mye. Tar du 200 milligram I uka, så det mindre sjanse for å få side effects, så bivirkninger, enn 2000 milligram I uka. Så, men testosteron, det jo det man selv, kroppen selv har vært eksponert igjennom I puberteten, og som man har av, og når man tar det syntetisk, så det på en måte, det jo triggere selvfølgelig, å ta testosteron, kontra for eksempel lyst til å ha brukt ment, eller trembolon, eller ekupois, eller sånne ting som, kroppen ikke kjenner til da. Så veldig doser og hvor lenge man bruker det. Men bivirkninger, det kan variere fra folk til folk også. Veldig sånn, veldig generelt spørsmål. Oi. Spørsmålet kunne du hatt sex med en på 17? Nei, 17 år. Herregud, det alt for ungt. I hvert fall 22. Jeg 28, så nei, 17. Absolutt ikke. Alt for ungt. Nå skal vi se her.
Hvor mye klarer du å bicepskøle med ryggen inntil veggen? Stor fan. Takk for det. Det har jeg ikke prøvd. Det kalles jo sånn strict curl. Maxing, jeg vet ikke. Jeg har jo kjørt stått strikt uten noe lene på vegg og sånt, så har jeg kjørt ganske strikt med 70 kilo for reps. Hvis jeg skulle maksa, så kanskje 80-85 eller et eller annet. Jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling, rett og slett. Høres litt risikabelt og skummelt ut også. Så, men jeg har kjørt ganske... Jeg har kjørt med 80 også, men da var det litt mer... 90 også har jeg kjørt med. Men da var det mer svai da. Med 70 har jeg stått noenlunde oppreist og kjørt gode reps på. Hadde vært ekstremt hyggelig hvis du kunne gitt en hilsen til Erik Andersen Skogli. Hei Erik Andersen Skogli. Ha en fin dag. Hva gjør deg mest stolt i livet? Stolt. Ja, det er jo sånn litt jantelov, skal ikke skryte av seg selv og sånn her i Norge, men jeg kanskje stolt av hyggelige meldinger som jeg får, rett og slett. Jeg jo stolt på en måte av meg selv, at jeg flink til og dedikert og sånn. Jeg stolt av det. Jeg stolt av innsatsen og dedikasjonen min. Det jeg. Og så jeg stolt av at jeg hyggelige tilbakemeldinger og bruker sosiale medier på jeg meg selv der. Og jeg stolt av at jeg viser bare ekthet og viser at jeg meg selv. Og stolt av at jeg har en følgebasse. Ja, ikke den største i verden, men jeg har en følgebasse av mennesker som liker meg. Og jeg synes det hyggelig. Og ja, det er vel det. Stolt av, ja. Men jeg har jo selvfølgelig litt sånne mindre ting som stolt av at jeg klarte det, og stolt av at jeg gjorde det, og stolt av at jeg gjorde det. Men sånn generelt så vil jeg nok nevne det. Men kanskje mest stolt av disiplinen min. Mørta da. Nå blir det lys. Viser steroider, veksthormoner og så videre på pissings, anonym. Du hel ved. Takk for det. Nå vet jeg i hvert fall med, det kommer litt an på om hvis de, for eksempel antidoping skal teste for steroider, så gjør det det. Men veksthormoner, det er jeg litt usikker på. Da tror jeg man må ta en ryggmargsprøve. Og så vet jeg det at veksthormoner, det går nok så raskt ut av kroppen, kontra for eksempel boldenon eller en androlon dekonat, altså dekadurabolin. Det kan være opp mot 18 måneder som sitter i kroppen. Da. Men nå for tiden så er det mye testing. Men jo, hvis det er for eksempel narkotikatest og sånn som de skal sjekke, så blir ikke det tatt ut ved sånn pissing. Men som sagt, de må teste for det. Men jeg vet nå at antidoping, de har sånn, at de som blood drying, så de stikker en nål eller et eller annet i skulderen din, og så sjekker de da om, så er det en ny form da for dopingtesting. Så det er en god gammel piss i koppen. Den er på vei, mer og mer på vei ut, vet jeg. Mye spreking. Kan du fortelle om hvilke roids slash medisiner og så videre, som er best for å slanke seg. Altså, disse medisiner eller roidsa, de fungerer ikke med mindre man er i et kaloriunderskudd, og man er på, har gode vaner med kosthold, trening og så videre. Så, men, hvis det er på stell, og jeg oppfordrer ingen til å bruke noe som helst, det kan jeg ikke gjøre, men vet, flere har hatt god god effekt da vi har lege med Ozempic og det gir en veldig sånn metthetsfølelse. Jeg har ikke noen personlig erfaring med det og, men i forhold til mer sånn bodybuilding jeg skal bare nevne noen, jeg skal ikke si hvordan jeg skal bruke det eller dosering eller noen sånne ting men klembuterol og T3 jo i bine. Da sa jeg noe. Ja. Skal vi se.
Jeg tror det var det. Det var de spørsmålene som kom nå for i dag. Da ble det en god, fikk jeg en god del spørsmål da. Tusen takk for at dere så på, og hvis det noen som sagt som har lyst til å skrive timestamps med spørsmålene så på hele den videoen her, så skriv også hva du heter på Instagram, så kommer jeg og følger deg, for det setter jeg stor pris på. Så håper jeg at jeg svarte noenlunde bra på de spørsmålene her. Ikke noe forberedelse, noe som helst. Tar det på sparken. Så ønsker jeg en fantastisk bra dag.